For tre uker siden så kom sønnen min, han Tordenskjold, hjem. Da skulle han ut i skogen og finne seg selv. Snakk om å være dårlig å lete. Jeg sa en ting til han. Du krysser faen ikke melkeelva. Men det er en kjent sak at Satans brud holder til på andre siden. Bedre kjent som fjordheksa. Hun suger sjelen ut av folk. Og koker middag på dem. Så nå skal vi samle en ekspedisjon og se om vi finner han der. Bortkomne sønnen min. Jeg kjenner at det er den veien vi skal gå. Du kjenner at det er den veien. Den eneste stien som går her. Vel anvendte penger, det her. Det teltet til han Tordenskjold. Pappa! Hva du gjør her? Er det jævla hagla? Hei, slapp nå av. Det er jo bare to homoseksuelle som koser seg. Hvis vi finner henne der, fjordreise, så skal jeg skyte fitthårene av henne. Det har gått i fire timer siden vi fant Tordenskjold, men enda ikke i nærheten av melkeelva. Dette har ingen Sea King. Det er litt svart. Men det er heksa! Det er heksa det også! Nei, jeg tror vi har et lite problem her. Hvis du hadde halvparten av de evnene som du sier du har, hadde vi vært ute herifra for lenge siden. Ja. Du kunne faen ikke spått klamydia på et horehus en gang! Jeg vil ikke lage sånne lyder! Skyter man, skyt for faen! Men jeg ser jo ingenting! Hva er det som skjedde der bak der? Heksa! Jesus Kristi, la meg skrike for henne! Kom igjen! Heksen finnes. Vi må ut nå! Det kommer nå. Kan jeg få se på auraen din? Vil du se på auraen min? Nei, ikke pikken, Kåre. Det er uroen. Det er noe sånt.